Har du prøvd å ta bussen med tre barn og fem handleposer? Nei, jeg har ikke det. Jeg har jo ikke prøvd å ha tre barn. Oh yes, jeg er ekspert på å ta bussen med tre barn. To barn har jeg da, men han på to meter trenger også av og til hjelp. Jeg har jo bare to barn, men det hender jo at vi tar med nabounge og to. Det hender ofte at jeg sitter med ryggsekk med sprengt glidelås, 4-5 bærenett med bibliotekbøker og matvarer, og på toppen av det skal håndtere barn. Se på det som en treningsøkt. Jeg trenger ikke så mange timer på sats hvis jeg gjør det der. Og da skjer jo selvfølgelig det som gjerne skjer når en er ute og reiser med barn, at noen blir gretten og sure, kanskje spesielt pappaen. Da må du bare ha det jeg kaller for foreldrealbuer. Så bare knuffer du deg plass, viser den vogna så langt inn du kommer. Alle de som står langs veggen og er idioter flytter seg. Bare ta plassen din, det går bra. Og så alle sier sånn, alle med barnevogn tar stor plass. Ja, det gjør vi. Gå vekk, gå et annet sted. Så kommer du komme tilbake når du har barnevogn. Så kan du komme tilbake og dytte meg vekk med gåstokken min. Neida,